Ja, da har vi halvkokt eller nesten kokt noen poteter. Tatt på litt olje. Så legger vi den pent på fiskeristen. Her er det viktig at man bruker grovt havsalt. Ja, det var litt tidligere, ja. Vi må ha litt futt på den her også. Ja, nå skal vi grille noen grønnsaker som passer veldig bra til grilling. Jeg har tatt frem både hvit og grønn asparges. Men det er veldig viktig å huske på med aspargesen at du må ta av en et sånt snitt i rota for, som er veldig trænt. Sånn. Nå skal jeg ikke gjøre det med all, for vi har juksa litt. Det var asparges, og det var grønn asparges. Likeledes, ikke noe problem med grillet sukkererter heller. Bare ikke for lenge. Og selvfølgelig, vi glemte, ja, vi kan jo grille noen gulrøtter også. Ja, nå begynner potetene snart og grønnsakene snart å bli ferdig. Og da er det veldig godt med litt basilikum på potetene. Vi kan bruke provanskrydder. Da er potetene ferdig. Oi! Så var det grønnsakene. De må snues litt i opp. Nå er det perfekt grillvær her i Trøndelag. Sukkerertene tror jeg begynner å bli ganske ferdig. Vi får prøve å redde restene av dem. Brød. Mm. Nydelig.